I år det 100 år siden Kristelig Gymnasium, også kjent som KG, ble grunnlagt på toppen av Homansbakken på Bislett I Oslo. Den kombinerte ungdoms- og videregående skolen omtaler seg selv som en tradisjonsrik kristen friskole. Men det så annerledes å gå på en kristen privatskole fremfor andre skoler? Vi var flue på veggen en dag hos tredjeklassingene for å se hva som gjør nettopp KG så spesielt. Etter første time fikk vi svaret. Vi gir oss nå til å fortsette neste time. You and me, we catch along like a wildfire. Hei og velkommen til en ny dag her på Kristelig Gymnasium. Nå det tid for andag, men først et par beskjed. Og nå det veldig, veldig viktig at alle I 8. Klasse hører. I morgen så arrangerer vi I aksjonen en fest for bare dere. Det blir den råeste festen vi noen gang har arrangert for dere I 8. Klasse. Jeg tenker at andakten på KG fungerer som et slags lim I skolesamfunnet. Først det jo noen beskjeder, oppfordringer og appeller. Og så det enten en av lærerne, eller også iblant noen av elevene som holder andakt. Det var dagens beskjed, og da skal vi ha en andakt med for oss med en utgård. Overskriften på dagens andakt «Du finner alltid en unnskyldning». Pelé var 17 år da han skåret 6 mål under VM-sluttspillet I fotball I 1958. Mark Zuckerberg var 19 da han lanserte Facebook. Og Bill Gates var 19 år da han var en av grunnleggerne av Microsoft. Hvor gammel Jeremia var da Gud kalte han til profet, vet vi ikke, men selv mente han at han var for ung og uerfaren. Og la deg inspirere både unge og gamle som har gjort store ting før, både for Gud og mennesker. Det bedre å prøve og feile enn aldri å våge. Jeg tenker at det jo ikke alle andakter som like engasjerende, men jeg tenker likevel at det det en sånn verdifull liten pustepause I løpet av dagen.